Ja, nå er det varmt altså. Nå er det varmt. Ja, nå er det varmt. Ja, og du har to vifter med deg? Ja, jeg har det. Jeg tenkte jeg ville fortelle deg litt om begge viftene. Ja. Det her er en vifte fra Meaco, som er trådløs. Du kan lade den opp og ta den med deg hvor du vil. Oppladet vifte altså? Ja. Kult. Du kan teste den ved å trykke inn knappen foran deg. Og så stiller du den inn rett på ansiktet ditt, så kjenner du at det kommer deilig luft. Ja, for her kan du justere den i høyderetningen, ja. Ja. Den blåser nesten rett opp. Ja, visst. Og hvis du har lyst til å ha med den vifta her inn på soverommet på kvelden, for der kan det jo være veldig varmt og klamt, så kan du holde inn den knappen i 2 sekunder. Så skal du se hva som skjer. Aha, da får du lys her. Riktig. Og da kan du bruke det lyset til å for eksempel lese i en bok, eller i avis, eller i favorittbladet ditt. Fiffi! Ja. Og den her da? Ja, dette er en vifte fra Air & Me, og den har en kjempekul design. Du ser på den runde formen her, og på motoren som er i midten, det er selve av- og på-knappen. Ja, og her kan du justere viftehastigheten, ja, stemmer. Mm. Ja, riktig. Og så er det det at den er jo så åpen som du ser, så det virker kanskje litt skummelt å få fingrene inn der. Ja, hva skjer det da? Da skjer det ingen som helst ting, fordi at disse bladene er laget av myk gummi, så du kan prøve å ta fingrene inn. Skal vi se hva som skjer. Skjedde ingenting? Nei, ingenting. Ingen verdens ting. Og da snakker han. Men jeg ser denne her, der står ledningen i. Er den også oppladbar? Nei, den er ikke oppladbar. Den er ikke oppladbar, nei. Men den gir jo mye mer effekt. Og dessuten så kommer den i 3 forskjellige farver. Du kan få den i hvit, champagnefarve, eller i grå, sånn som den her. Kult. Den vil se bra ut hjemme i stua, eller på kontoret den også. Ja, ja, for denne her kan du ha med deg på... Den er jo drevet av USB, så den kan du få strøm fra batteri hvis du vil ha den ute, altså sånn liten powerbank. Ja. PC-en din har du USB-uttak på. Samme som telefonen din, rett og slett. Ja, alle steder du lader telefonen kan også bli en sånn vifte. Ja. Og her, hvor du kan ta den med deg, det kan du ta med i bobilen, båten, hytta, telttur, campingvogn. Og ikke minst på kontoret, for den får jo fint plass på en kontorpult. Ja. Veier ingenting? Nei. Ja, men du, dette var flotte vifter. Jeg setter den sånn, så får jeg litt luft, og så setter jeg den sånn, så får du litt luft. Ja, tusen takk. Og så er det god sommer, er det? Det her var herlig, altså. Nå er det god sommer. Ja.